Hallo, jeg er Pinky. Puffy er kul, eller... Men jeg må si det en hemmelighet. Jeg er faktisk en gutt. Ja, men det skjønner dere. Nei, det er kjæresten min. Altså, elsker henne. Men det er min kjæreste. Nei, det er også min. Du er utro. Nei, det er bare ekskjæresten min. Jeg har med til påskeharen her. Ja, den styggeste. Da får jeg masse godt på litt gratis. Ja, det gjør det siden du elsker meg. Vet du hva jeg har funnet ut? At du er en jente, Pinky. Jeg er en gutt. Du er en jente. Gutt. Men jeg må si dere nå. Det er fredag. Jeg er en jente. Jeg fikk deg. Jeg fikk deg. Det er sannheten. Jeg fikk deg. Jeg er smart. Jeg er sykt smart. Vet du hva, det føles litt feil at vi har kommet til stemmeskiftet. Ja. Jeg passer mye bedre til å ha din stemme. Og så er vi ikke søsken. Nei, egentlig ikke. Denne scenen er ikke passende for små barn. Ikke se. Ha det.